Jeg satt jo i går kveld og forberedte meg litt, og jeg har tre barn, hvor ett bor hjemme, og han da 18 år, og så fortalte jeg, så hadde et foredrag om klima og forsikring i går. I dag satt vi og diskuterte litt, liksom, hva det dreier seg om. Jo, det angår oss alle, så jeg. Og så googlet vi litt på nettet og kom inn på klimastiftelsen.no, og de hadde en veldig sånn fin oppsummering om noen aktuelle problemstillinger som egentlig det er det vi er her for i dag. Jeg bare leser om noen av de problemstillingene, så begynner vi, slik at vi har sånn settingen i hodet, om man ikke hadde det fra før. Hvis du arbeider med utlån i en bank, svarer du ja til en kunde som vil ta opp et lån til en tankbåt som skal frakte olje som er avhengig av god inntjening i minst 20 år for å gå i pluss og betjene lånet? Hvis du sitter i styret i et oljeselskap og skal vurdere hvor mye penger som skal investeres i nye prosjekter, kan du legge til grunn at fremtidig etterspørsel etter olje blir så høyt at verden helt sikkert ikke når 2-gradersmålet? Hvis du er stortingspolitiker og skal ta stilling til spørsmål om en storstilt gassutbygging utenfor norskekysten, kan du forutsette at Storbritannia og Tyskland vil bruke like mye gass i 2035 som nå? Hvis du er investor i et selskap innen fossil energi, bør du kreve størst mulig utbytte til reinvestering annet sted, eller snarere bruke eiermakten til å påvirke selskapet til en rask og kontrollert omstilling til lavutslippssamfunnet? Hvis du sitter i kommunestyret, hvilken kunnskap skal du legge til grunn for å fatte riktige beslutninger som minsker risikoen for dyre, gjentagende skader på grunn av stadig mer ekstremvær og overvann? Når du som stortingsrepresentant eller styremedlem kjenner til de alvorlige konsekvensene av store CO2-utslipp, er det på rett side av kravet til forsvarlig opptreden hvis du stemmer for vedtak som gir nye og store utslippskilder som bidrar til at det blir vanskeligere å nå klimamålene? Risikerer du å bli saksøkt av fremtidige ofre for alvorlige klimaendringer? Hvis du forvalter penger som langsiktig investor, kort ved, er det mest økonomisk risikabelt å investere i fossil energi, som verden må ha mindre av, eller fornybar energi, som verden må ha mer av? Når er det rett timing og eventuelt droppe alle fossilfrie investeringer? Nei, droppe fossile investeringer. Det synes jeg var veldig sånn oppsummerende problemstillinger som omgår oss alle, som satt egentlig settingen da med min, når vi snakket med min 18-årige sønn. Det var en rask introduksjon som jeg hadde litt tidligere, fordi Torunn var litt ferdig tidligere. Jeg da konserndirektør i Økonomi og Finans. Jeg har jobbet med investeringer hele livet mitt. Skadeforsikring har jeg ikke jobbet så veldig mye med. Det skal jeg snakke litt om på slutten. Så hvis dere har spørsmål, så foretrekker jeg spørsmål om investeringer fremfor skadeforsikring. Men jeg skal prøve å svare på begge dere. Agendaen om KLP. Hva er klimarisiko? Nytt momentum, klima som finansiell risiko for KLP som investor. Skadeforsikring. Hva foregår der i forhold til klima? Først kort om KLP. Vi er jo et gjensidig selskap, og ble stiftet nærmest som et spleiselag for små kommuner over hele landet. For de trengte en pensjonsleverandør, og de hadde ikke ressurser til å gjøre det selv. Da gikk det sammen, og vi er da kommunenes pensjonsselskap for de som da ikke har egne pensjoner. Men så passer vi på pensjonspengene til de aller fleste helseforetakene også. Vi passer på 650 milliarder kroner, og målet vårt er at vi skal være den beste partneren for dem som kommer. Så i forhold til det vi snakket om i dag, så skal vi ikke bare være sånn leverandør, vi skal snakke om det, hvordan kan vi sammen løse morgendagens problemer. Partner er et viktig begrep. Og så må vi alltid huske, uansett hva vi ønsker å gjøre, tross alt så er det til for å levere pensjoner til morgendagens pensjonister og dagens.
For det er mye vi kan gjøre, men det må vi, vi må huske på det siste punktet der. Samfunnsoppdrag. Det jo da å levere pensjon til de som har pensjonsordningen i KLB. Det det vi til for. Men så kan det gjøres på mange mulige måter. Og vi veldig opptatt at i å løse det samfunnsoppdraget, så skal vi jammen være samfunnsansvarlige. Og det her da investeringene våre som veldig viktig for oss, at det skal foregå på en måte som vi mener riktig og representerer fremtiden. Og ikke minst, hva som riktig, det jo det veldig viktig at vi i dialog med da kunder og eiere som det samme i korpet. Og da viste jo Torjøen disse bærekraftsmålene til FN, 17 stykker. Vi tenker på de alle, men de bæremålene, bærekraftsmålene som aller viktigste for klubben, som vi har måltall på, det god helse. Det ikke så veldig rart. Helseforetakene jo en stor eier og kunde i KLP. Ren energi for alle. Målet henger jo litt sammen. Anstendig arbeid og økonomisk vekst. Bærekraftige byer og samfunn. Kanskje det som vi kan snakke litt om i dag. Og minst, stoppe klimaendringene. Ren energi for alle og stoppe klimaendringene, det åpenbart at de henger sammen. Men det disse fem som vi da av alle de 17 skal ha ekstra fokus på. Vi skal ikke glemme de andre 17, eller de andre blir da 12. Men hva klimarisiko? Det har jo Torun snakket ganske mye om, så da skal jeg være litt rask. Den her hadde jo Torun mye bedre graf. Hun fikk jo også vist at disse firkantene som vi har i dag, det skal ned. Og når jeg så transportbiten, hvor mye den skal ned frem til 2050 for at vi skal greie dette her, det da får du en sånn ydmykhet over det. For her må vi gjøre noe. Men det går jo riktig vei da, hvis vi ser på hvordan dette har utviklet seg fra fra år 2000 til 2016. Utslippene går jo nedover, selv om det går for sakte nedover i disse utvalgte landene. Men lille Norge, de stiger litt fremdeles. Og det nå... Så vi må ikke slappe av. Vi må virkelig skru om bryteren, kan man si det, eller gass. Klima som finansiell risiko, fysisk risiko, det snakket vi mye om i forrige foredrag, ansvarsrisiko og overgangsrisiko. Jeg skal gå raskt gjennom det, derfor det er bare så vi har det godt under huden. Fysisk risiko, den da veldig enkel, det er økt flom, mer overvann, flere ras, større skader, flere skader. Dette går rett inn på vårt skadeforsikringsselskap. Hva skal vi gjøre når vi ser at det som før var unormalt, blir normalt? Da, til slutt så når det normale, da må vi hensyn ta det i forsikringen. For forsikring per definisjon noe som unormalt. Og så skiller vi mellom da akutte fysisk risiko, det at det kommer et jordras. Og en mer kronisk risiko, det at havnivået plutselig høyere, at temperaturen høyere, at fuktigheten blir høyere, og da får vi disse råteskadene som ble nevnt. Så akutt og kronisk, det to dimensjoner. Så har vi overgangsrisiko. Det da uansett hva som skjer her, om vi ikke greier oss på klimaendringene, så blir jo alt mye varmere, da jo den fysiske risikoen som bare kommer til å være en dominerende risiko. Med overgangsrisiko, det jo de tingene vi må gjøre i dag på en annen måte for å holde oss innenfor det klimamålet som FNs klimapanel snakker om. Vi kan ikke fortsette som før.
Og da, hva er risikoen da ved at vi må endre atferd for å holde oss innenfor 1,5 eller 2 graders målet? Jo, teknologiskift. Vi har sett masse innen for eksempel bil. For 10 år siden så var jo elbil en kuriositet. Nå er jo det en ganske vanlig ting, i hvert fall i Norge. Så de som da satset veldig mye på dieselbiler og bensinbiler, de fikk seg en liten overraskelse, i hvert fall i Norge. Men vi som har vært ute og reist litt i for eksempel Europa, vi ser at elbiler er ikke like utbredt der. Det er et eksempel på et teknologiskift. Stranded assets, eller det vil si verdier som har verdier i dag, det kan plutselig bli ulovlig å ta opp oljen. Tja, hvordan skal vi verdivurdere et oljeselskap da, hvis plutselig vi har lagt til grunn at vi skal ta opp den oljen de har i bakken, og så plutselig er det ulovlig. Så det som er verdifullt i dag, blir plutselig ikke verdifullt i morgen. Tidsrisiko. Det er også, vi har litt dårlig tid, og for eksempel hvis et shippingselskap da, sitter og vurderer, skal vi kjøpe 10 nye skip i dag? Og så sier de, men det kan jo bli ulovlig i løpet av 5 år med disse utslippene. Hva skal vi gjøre da? Det er, som er tiden vi har til rådighet, det er en ny risiko når vi for eksempel skal vurdere hva vi skal gjøre. Ansvarsrisiko. Det er jo sånn at vi må stå til ansvar for handlingene våre, og gjør vi noe som vi åpenbart ber er uforsvarlig, så blir dette her regress, og det blir ganske skummelt. Og produsentens ansvar, produserer vi noe som er til skade for miljøet, så må produsenten være forberedt på å betale. Og den som forurenser, må betale. Dette var jeg så vidt inne på. Hva betyr de ulike klimascenariene? Her er vi i midten akkurat nå. Farten vi har nå er ca. 3 grader. Nå ser jeg litt på turen om er det riktig. Men det er i hvert fall det som jeg ble forlått. Da er farten der. Nå prøver vi å kjøre på alt vi kan for å komme oss inn på den siden der, at vi ikke bryter 2 grader. Vi skal bare lene oss tilbake og se at du vet om det blir 4 eller 5 grader, det spiller ingen rolle. Det gjør det jo. Og avhengig av hva vi da tror på, så må vi som investor, vi må jo ta hensyn til, tenk deg hvis vi ender opp i den biten her, hva skjer da med verden generelt, men investeringene kanskje spesielt for KLP. Og hvis vi da skal gjøre de tiltakene som kom i rapporten i forrige uke, hvor vi virkelig må gjøre en innsats som Værlig sier, hvor menneskeheten ikke har sett noe tilsvarende, nesten som en krigssituasjon, da må ting gjøres på en annen måte. Hva betyr det? For alle, for eksempel, investeringene våre. Så det er 2 innfallsvinkler vi jobber med i KLP. Vi jobbet jo lenge med hvordan påvirker KLP klima. Da var det sånn at, ok, den investeringsporteføljen som vi har nå, har dette CO2-avtrykket. Og da skal vi prøve å få det litt ned neste år. Denne bygningsmassen, KLP har investert masse bygg også, som en del av investeringsporteføljen. 60 milliarder har vi, og bygg er en stor kilde til CO2-utslipp. Så måler vi hvor mye klimautslipp har byggene til KLP. Så mye har det, og så skal vi komme litt ned til neste år. Da er fokus veldig på hva er det vi bidrar med til klimaendringen. Men det som blir mer og mer fokus på, og det var den rapporten som du viste, Torun. Nå holder vi ikke bare at vi skal rapportere at hvordan påvirker vi klimaet, men nå har Finanstilsynet fått en oppgave i Norge, at vi som finans- eller pensjonsforvalter skal fortelle dem at hvis det går gærent med klima, hvordan går det med KLP da? Og da er det mer sånn, for eksempel eiendommen, og bruk det som et eksempel. Vi har jo masse kjøpesentre rundt omkring i sentrum.
Og hvis, og et en scenario som vi må sannsynligvis svare på da, jo at da skal det bli ulovlig å kjøre bil i Oslo sentrum. Hvordan var det med kjøpesenterne deres da, Olge, i Kolbe? Ja, kundene kommer ikke til kjøpesenteret, da blir det kanskje litt dårlig omsetning. Ja, det må vi begynne å tenke på da. Det en effekt av at et klimavedtak. Hvis det blir i morgen for eksempel at politikerne sier nå det forbudt å utvinne olje. Hvordan går det med disse oljeinvesteringene deres da, Olge? Kolpe, jeg spør ikke meg, jeg spør Kolpe. Da må vi ha tenkt på det. Så nå det veldig, det ikke bare en sånn teoriøvelse at vi slipper masse til CO2 ut i verden. Nå det, hva effektene på verdiene dere passer på Kolpe, hvis det går gærent? Og hvis da denne, og når da vi begynner å endre atferd, hva skjer da? Du med på de to ulike dimensjonene? Og den her er ordentlig utfordrende. Så her egentlig, det masse utvalg, og det som jeg ønsker å fremme her, fremme fra oss som pensjonsleverandør da, det jo at Finanstilsynet, vi begynner å sette krav til oss som investor. Vi skal ha full kål på hvordan, eller ikke full kål på, det helt mulig, men et bevisst forhold til hvordan klimaendringene påvirker oss. Her har jeg, en ting hvordan klimautfordringene påvirker den store porteføljen med alt fra kjøpesenteret som jeg nevnte i sted til oljeaksjer som jeg også nevnte. Men det også muligheter, ikke sant? At det her jeg husker ikke hvem det var, men det en kar i EU som annonserte at EU vurderer at engangs emballasje i plast, det blir forbudt. De vurderte det. Og da Tomra, det et selskap som resirkulerer panteflasker. Når han snakket, så steg aksjekursen med Tomra 12,5%. Og det jo rett og slett fordi, vet du, engangs emballasje ulovlig, da kommer man til å pante enda mer flasker enn tidligere. Og da det som i vinden. Og den type investering, det jo da hvordan vi kan ta og utnytte mulighetene i forhold til klima. Vi jo eier 6000, vi har eierandeler, vi eier ikke 6000 selskaper. Vi har eierandeler i 6000 selskaper i investeringsporteføljen i Kolbe. Og når vi da eier 6000 selskaper, så har vi også en påvirkningskraft i 6000 selskaper. Vi blir som aksjonær, blir vi invitert til enhver generalforsamling, og kan gå sammen med andre investorer og få det vi har opptatt av på agendaen. Og en ting som vi har vært med på, sammen med andre investorer, å få Exxon Mobil, et stort amerikansk oljeselskap, til å i sine rapporter forklare hvordan de ser på risikoen ved å være investert i selskapet hvis det blir med den utfordringen som vi har i forhold til Parisavtalen. Da har vi da med olje gå ned. Hvordan vurderer oljeselskapet selv? Så det virkelig som aksjonær å bruke våre eierrettigheter og presse selskaper til å, vet du, dere må få bevisstheten deres også. Vi trenger hjelp til å gjøre våre egne vurderinger. Kom igjen. Og her har vi en liten reklame. Hva klimarisikoen for norske bedrifter? 21. november skal vi ha et seminar om det i Kolpehuset. Hjertelig velkommen til alle som her. Ja. Vi påvirker ikke, vi gjør også noe aktivt i forhold til at vi ønsker, vi gjør det ikke bare noe, men å tjene penger. Vi investerer masse i fornybar energi. I investeringsporteføljen til KLP, som jeg nevnte,
650 milliarder, er alt som er investeringsporteføljen. Da har vi 5% av de, det fornybar energi. Det norsk vannkraftinvestering vi også med. 2% fossilt. Men det vi da pøser investeringen inn i, gode investeringer, vi skal ha avkastning på pengene, for vi en pensjonsleverandør. Vi er med og har investert i vindpark og bioenergianlegg i Europa. Tilsvarende 200.000 personers forbruk i året. I Sør-Amerika har vi investert i store solparker. 240.000 personers strømforbruk i året. I Afrika, 3 solparker, en vindpark, 5,8 millioner personers strømforbruk i året. Og det for det første så mener vi at dette her riktig. Det gode investeringer, og du får også en sånn en positiv oppslutning blant eier og kunder, og ikke minst ansatte. Og det her er ikke lek, vi gjør faktisk noen ting. Altså, vi solgte oss ut av kull og oljesand. Det har vi gjort. Det har ingen rolle i fremtiden. Så har vi et litt sånn etisk dilemma, da, for vi ser at utviklingsland er veldig avhengig av kull. Så vi har litt dårlig samvittighet. Der sitter vi i Norge som har tjent masse på oljen og hatt det store oljefondet, og så plutselig er vi steinrike, så skal vi si til alle som har kull, nei, dere får ta det. Derfor har vi da at vi investerer i fornybar energi, veldig fokus på utviklingsland. Så det som da, de pengene som blir da frigjort når vi selger ut kull og oljesand, det blir da kanalisert inn i utviklingsland på fornybar energi. I forhold til offentlige utlån, så det har vel kanskje Kommunalbanken kommet enda lenger enn oss. Der er vi veldig opptatt av at, vet du, hvordan skal pengene brukes. Det er en vurdering av at det skal være samfunnsansvarsrisken skal være vurdert. Jeg vet ikke, det her blir kanskje litt lokalt for oss som bor i Oslo, da. Men når vi kommer inn til Oslo S, så er det et gammelt postgirobygge. Stygg bygning. Det eier KLP. Og vi vil ikke at den skal være noe stygg lenger, så vi venter på godkjennelser på bygget. Men det bygget som skal da bygges der, når alle godkjennelser kommer på plass, der har vi et kjempestor ambisjon om at det skal bli et internasjonalt forbildeprosjekt innen miljø og bærekraft. Så det, når vi får alle tillatelser, så tror jeg vi kommer til å skryte litt av det, så håper jeg vi greier det. Så er vi på skadeforsikring og klima. Dere tror kanskje at men dette var jo grafen Torun viste. Det er ikke det. Derfor Torun hadde en annen årsperiode, hun hadde frem til 2050. Men denne har tratt enda lenger. Den har tratt i 2071 til 2100. Og hvis jeg hadde Toruns graf ved siden av, så vi hvordan det røde området krabbet seg oppover mot Østlandsområdet. Og det stoppet i 2050, men da 20 år senere igjen, så ser vi disse råtekartet er godt inn i Østlandsområdet, så det går egentlig litt skummelt fort hvis det da ikke skal gjøres noe. Og i forhold til spørsmålet som Torun fikk, så vi får jo satse på at tre er et godt materiale, men at disse malingsprodusentene greier å holde tritt med råteomfanget. Også byggforskriften må kanskje gjøres noe med. Et ekspertpanel, det er Norsk Klimastiftelse, spurte eksperter. Hvorfor er det en mikrofon oppe i øyet?
Hvor tror dere klimaskadene kommer? Kraftnett, vei og jernbane. Infrastruktur, da. Det det man mest bekymret over. Og det vel da statlig og kommunalt ansvar. Veier, broer, avløpssystem. Dette her i hvert fall i den offentlige sfæren. Og i samme undersøkelse så ble det spurt hvilke aktører var det som man oppfattet som mest forberedt på disse klimaendringene. Og der fikk da det offentlige litt hard medfart. 29% av ekspertene, nå vet ikke jeg hvem som ekspertene, så ta det med plussant. De mente at offentlig sektor var svært dårlig forberedt. Mens 79%, da sa de var dårlig eller svært dårlig forberedt. Og det en litt dårlig kombinasjon da, hvis man sier at dette her ligger innenfor den offentlige sfæren. Samtidig det der klimaendringene slår hardest ut. Så det en utfordring. Men i den samme undersøkelse så sto det også at variasjonene store. Så jeg sikker på at dere i Østfold blant de aller beste. Det vet jeg ikke, men jeg tror det. Og det som da ble tatt opp også at forsikringspremier, det reflekterer ikke de som flinke til å få ut av forebyggende arbeid. Så det den samme premien som betales for de som kanskje ikke gjør noen ting, og de som faktisk gjør veldig mye. Så blir jo alt kommer for dagen, så hvis man da ikke har gjort noen ting, og så skjer skaden, så vil jo erstatningssummene bli veldig mye større. I anført eksempelet Tore Liste, jeg husker ikke kommunevare, med 42 millioner kroner med nedreiker. Ja. Så prisen kommer jo ettertid, men det vil være mye bedre hvis da en forsikringspremie, hvor man har vært føre var, mye billigere enn en forsikringspremie, hvor man bare etter snar. Det var riktig, det føre var etter snar. Det litt dårlig uttrykk, men jeg slenger meg ut på likevel. Så det jo noe vi tar med oss inn i skadeselskapet vårt, og finner ut hva vi kan gjøre. Derfor skadene, de kommer. Dette erstatning fra vannskader. Og dette naturskadeerstatninger. Du får jo sånne voldsomme søyler her, men trenden oppover. Det koster samfunnet mer og mer hvis vi ikke har tenkt å gjøre noe mer med det. Så, nå går jeg raskt inn for landing. Hva skjer da med forsikringsprisene? Da snakket jeg med sjefen i skadeselskapet vårt på vei ned her. Hva skjer med forsikringsprisene egentlig, Tore? Han heter Tore. Du, det som han helt sikkert kunne si, at jeg tror det blir ganske store differensieringer på disse forsikringsprisene. Etter hvert som dataene mellom skadeselskapene, vi sitter på masse data alle skadeselskapene, og deler det med kommuner og offentlig sektor, så det mulig å finne ut hvor det skadene sånne flomkartene som du viste, Tore. Så det veldig, det kommer til å bli mye lettere å få en oversikt. Hvor det skummelt å være? Her må vi holde oss unna. Her det trygt. Og de som da hensyntar disse kartene, de vil da sannsynligvis få, eller forhåpentligvis, få en mye billigere forsikringspremie enn de som da fortsetter å bygge boliger midt i den øya som Tore viste oppe i Skjåk. Det var ikke øy da, men kanskje ble det en øy, så det er jo tragisk. Og med forsikringsproduktene, der var man litt mer vag. Men det som Tore sa da, var at det foregår en diskusjon i KS,
i forhold til hva som er forsikringsbart. For veier og broer og infrastruktur generelt, det er ikke forsikringsbart. Og med disse krisene eller ekstremværet som kommer, så er det kanskje, bør vi se nærmere på, er det mulig å gjøre noe for det som er forsikringsbart eller ikke. Men det som er uansett veldig viktig, det er disse risiko- og sårbarhetsanalysene som gjøres. Det er kjempeviktig at de gjøres på en ordentlig måte. Slurper man litt der, så kan ansvarsforsikringen komme komme til nytte. Men det er ikke sikkert den kommer til nytte heller, at hvis man har slurpet her, så må man faktisk stå for noe av risken selv. Så her er det viktig å gjøre det her. Hvis ikke det her, så kan man stå til ansvar selv. Og så er det veldig viktig at man har en oversikt over at vi er forsikret på alle mulige områder. Er alle byggene våre forsikret? Og også da naturskadehendelser. Og her kan jo KLP være veldig god partner i forhold til å få en gjennomgang. Har vi alle de forsikringene som trengs? Og er ansvarsforsikringen god nok? Men alt hviler da på at det gjøres en god risiko- og sårbarhetsanalyse hos dere. Helt til slutt, 12. juni, skal vi ha en klimakonferanse i Oslo. Det er i forbindelse med at Oslo er europeisk miljøhovedstad. Så der kommer vi til å invitere alle landets kommuner, og dere er herved invitert. Det kommer i hvert fall en invitasjon i posten, eller så kommer det i posten lenger, og i mail. Det var det jeg hadde.